Værmelding for Merida 16. mai. Det forventes ganske fint og varmt vær. 31 grader, skyfritt og praktisk talt blikkstille. Temperaturen skal ikke holde seg. Uken som kommer starter med et dramatisk temperaturfall, og tirsdag og onsdag skal det nesten være vinterlig her. Regn i dag finner du bare i Portugal. Skyene finner du da samme plass, altså i Portugal. Men skyer er det noe lengre nord. Det ser ikke bra ut for Norge, kanskje litt bedre for Danmark. Men kaldt er det nå begge plasser da. Bare se på denne temperaturoversikten her. Men i neste uke så skal det altså bli iskaldt her. Jeg tenker da spesielt på tirsdagen og onsdagen. Men mandagen og torsdagen ser ikke bra ut det heller. Det er frem med vinterjakker og... Jeg skal vel ikke si lange underbukser, men radiatoren må vi sikkert finne fram fra kjelleren igjen. Ha en riktig fin dag med ETV Merida.